Mange av de som var i Geiranger kan takke en mann for at de i dag i live. Geolog Christian Erkjord. Savner du mamma? Av og til. Det kunne jo hendt at det hadde gått bedre nå. Jeg forstår hvorfor du dro fra meg. Det var ikke jeg som dro fra deg, det var du som dro fra oss. Ikke dobbelt så sterkt.